Sverige var länge ett gott exempel för andra länder att ta efter inom många samhällsviktiga områden. Och ser man till vår närmaste granne i väst under perioden efter andra världskriget och ända in på 90-talet så såg Sverige som en odiskutabel storebror för många i Norge. Men numera har den bilden suddats ut och idag är det nästan ingen i Norge som framhåller Sverige som ett föregångsland. Istället pratar man i norsk media om det svenska tillståndet samtidigt som norsk polis larmar om hur det svenska gängkriminella är det största hotet mot Norge just nu. Riks har bjudit in den norska journalisten Rebecca Mistereggen för att se närmare på hur Sverige gått från att vara en förebild för Norge till att numera användas som skräckexempel. Välkommen Rebecca Mistereggen. Tack så mycket för det. Ja, vad säger du som norsk journalist om den här positionsskiftningen? Hur skulle du beskriva att bilden av Sverige har förändrats i Norge? Ja, alltså Sverige som du sa så pent inledningsvis har ju varit ett förebilde i Norge för många. Vi har ju svensk kultur, skandinavisk kultur, selv om Norge och Sverige har haft detta lite, ja, ska vi säga, syskonförhållande med på både gott och ont. Så är inte Sverige det landet vi ser till för att lösa problem längre, kan du säga. Tvärtemot så skapar Sverige en hel räcka problemer för norrmän. Alltså våra politiker vill ju inte se att Sverige har ett problem. Det har först nå i senare tid jag börjat inrömma det. När Danmark stängde gränsen mot Sverige så ville inte Norge stänga gränsen mot Sverige. De gjengkriminelle som kommer over til Norge og skaper masse problemer. Men altså, det ser sånn, for oss som bor i Norge, når vi hører om Sverige, når vi hører om Malmö, når vi hører om all den gjengkriminaliteten, voldtektene, alt det negative som den utviklingen Sverige har hatt de siste 10 årene, så ser vi jo at vi har det samme i vårt eget land. Ikke bare har vi det med innvandrere som kommer til Norge, men vi har også de gjengkriminelle som kommer over fra Sverige for å begå kriminalitet i Norge. Og det gjøres ingenting med det. Så vi som bor i Norge, vi sitter jo og ser på Sverige og tenker, å Gud, nå blir vi som Sverige. Og så får vi da i tillegg da alle de kriminelle fra Sverige over til oss. Så takk for det. Ja, men man har ju i Norge sedan en tid tillbaka talat om det svenska tillståndet. Du kanske kort kan förklara för våra tittare vad man menar med det. Så svenska tillstander var ett begrepp som blev till då FRP, Fremskrittspartiets politiker Sylvi Listhaug reiste över till Sverige för att se på hur det egentligen står till här i, vad ska vi säga, gettona. Og svenske tilstander brukes om Sverige der hvor det er mye gjengkriminalitet, mye kriminalitet fra migranter, skytinger, knivstikkinger, voldtekter, alt det negative som det har tatt med seg inn i Sverige. For å advare nordmenn og andre norske politikere om at hvis vi ikke gjør noe nå politisk, så kommer vi til å bli som Sverige. Og det ble møtt med... Altså, for det første så ble hun møtt på en måte hvor hun, du lyver, var egentlig pretty much det de sa til henne, at nei, det her tror vi ikke noe på. Det er ikke noe som heter svenske tilstander, alt er fint i Sverige. Men nå har jo vi fått norske tilstander. Vi har jo, var det forrige uke eller uken før, så hadde vi 3 skytinger. Vi har knivstikkinger nesten hver dag. Det baller på seg, det har gått veldig raskt, pluss at vi har fått de kriminelle fra gjengkriminelle over fra Sverige. Det har vært et par bomber som har gått av, det er ikke bare... Altså, de sprengningene som vi hører om i Sverige, de har jo da også kommet til oss, ikke like stort omfang, men vi ser jo at det bringer en del problemer. Men altså, de er ikke interessert i å gjøre noe med det, og vi kan jo skrive mye om og snakke mye om svenske tilstander opp og ned, men for meg som journalist i Norge, når jeg ser på hva våre politikere gjør, ser det ut som for meg da, at vi ser til Sverige og sa, ja, det funket ikke i Sverige, men da får sikkert vi det til da. Så da gjør vi det samme som dere. Ja, precis som du nämnde så har vi ju kunnat läsa rubriker om hur Sverige exporterar gängkriminalitet till just bland annat Norge. Mm. Och hur markant skulle du säga att det har märkts av? Väldigt. Väldigt. Inte bara i Oslo. Alltså, vi snackar om att det här har spredt sig till andra städer i Norge, Sør-Norge för exempel. Och
tror Trøndelag har et kjempeproblem med noen kriminelle nettverk som har da forbindelser da til svenske gjengkriminelle. Så dette har begynt å forplante seg gjennom hele nasjonen vår. Og det bygger bare på seg. Det kommer mer og mer kriminalitet til oss fra de svenske nettverkene. Og ikke bare at svenske gjengkriminelle kommer over til Norge, men vi har da det legger da fundamentet for å få flere inn i gjengmiljøene, så vi begynner jo å slite med at folk rekrutteres til gjenger. Vi har de samme problemene med barn, altså folk som er mindreårige, som blir med i disse gjengene. Ja, altså jeg kan ikke, når jeg går igjennom nyhetene på morgenen, går igjennom Norsk Telegrambyrå for å se hva er det som har skjedd, eller politiets Twitter-kanal, eller et eller annet sånt, det knivstikkes over en lav sko hele tiden. Og nå, som sagt, har vi fått skytinger. Og det er jo klart at folk blir jo redde for dette her. Og så har vi jo da det evinnelige problemet som dere har hatt lenge også, at når man peker på problemet, det her er problemet, vi har migranter som kommer hit og begår kriminalitet, vi har Groruddalen, som da er det store området i Oslo, som er, ja, hvor de fleste muslimske migranter bor, eller et område som er veldig preget av islam, og kriminalitet, så blir det sånn, nei, det kan vi ikke snakke om, fordi da det er rasisme. Så vi gjør eksakt samme sak som dere. Ja, det låter onekligen som att ni går i riktning mot det här svenska tillståndet. Och om man tittar då på hur de norska politikerna har reagerat eller hanterat det här, vad drar du för slutsatser när det kommer till hur konsekvenserna av massinvandringen till Sverige har påverkat politiken i Norge? Ja, du sa jo innledningsvis at Sverige har vært et foregangsland på mange måter, og det er det fremdeles for norske politikere, som jeg sa. Det virker som, for meg, hvordan jeg oppfatter det, hvordan jeg ser det, at norske politikere gjerne vil gjøre det samme som svenske politikere gjør, med unntak av Sverigedemokraterne, selvfølgelig. vi opplever jo det samme som dere. Vi ligger, hva da, 10 år bak dere. Det er hele, altså, det er en slags konkurranse om å være moralsk supermakt mellom Norge og Sverige. Og så virker det som om norske politikers ego er så oppblåst at de tror at når noe ikke fungerer i Sverige, så kommer vi til å få det til i Norge. Fordi vi er rett og slett bare mye bedre enn dere, på et eller annet vis. Konsekvensen av det er jo at vi blir eksakt som Sverige. Och vad behöver man göra då för att undvika att även Norge får det här svenska tillståndet? Ja, vi skulle ju gärna ha valt in någon andra politiker då, men det är ju väldigt vanskligt och för det första starta nya partier i Norge. Vet att det är ett parti som heter Generationspartiet som prövar nu att komma sig in på stortingslistan eller få laga listor till stortingsvalet nästa år. Men de har gjort det så vanskelig nå å starte nye partier. Man må faktisk, det er ikke sånn at du kan gå på nettet lenger og signere. Du kan ikke sende inn signatur på nett. Du må gå inn, hente skjema, printe det ut, signere det, sende det da til disse som har etablert partiet, så må de levere det til Brønnøysundregisteret. Så det kom noen nye lover, jeg lurer på om det var i fjor eller forrige fjor, hvor de rett og slett har gjort det vanskelig å starte nye partier. Så det å komme inn, det å stille med liste til stortingsvalget, det er komplisert blitt. Og de partiene vi har i Norge per nå som sitter på Stortinget, de gjør rett og slett ingenting. Det eneste som kunne ha vært et håp, det er Fremskrittspartiet. Men i mitt øye med så er de er det samme som resten av partiene. De er enige om alle de store sakene. Det er EU som bestemmer det meste. Altså, de sitter jo bare og administrerer direktiver fra Brussel, tross at vi ikke er et EU-medlem. Og ja, jeg vet ikke helt hvordan vi skal løse dette her. Og jeg tror kanskje for første gang på veldig, veldig, veldig mange år at vi kan se til Sverige for et håp, ettersom Sverigedemokraterna har gjort en kjempejobb i det siste. Men du beskriver jo en situasjon og utvikling i Norge som ändå på mange sätt liknar den vi har sett her i Sverige.
även fast ni har tagit emot betydligt färre invandrare, så påverkar samhället ändå. Mm. Men vi är ju också halvparten av svensk befolkning. Vi är ju 5,5 miljoner norrmän. Så även om vi har tagit emot mindre antal invandrare, eller jag vet faktiskt inte hur många invandrare vi har i Norge. Vi har ju då den ärvinnliga kvoten med migranter, sant? Men det är ju många som kommer till Norge runt denna kvoten, utanom denna kvoten och på familjeåterförening. Och det är väl egentligen där det kommer mest, tror jag. Så vi ser ju detta i bybildet specifikt. Vi ser det tydligt i Oslo, Stavanger, Trondheim, alla stora byar. Hvis du reiser ut på den norske landsbygda, så vil du jo kanskje fremdeles ikke merke det så veldig godt. Men ja, det er klart det preger jo nasjonen vår når vi har, ta det med en klype salt, men jeg tror vi har rundt 1 million migranter i Norge, og da inkluderer det arbeidsinnvandrere som folk fra Polen og andre steder i Europa også, selvfølgelig. Så det eksakte antallet vi har, det vet jeg ikke. Hvor mange som er andre generasjons og tredje generasjons, vet jeg ikke. Men det er klart at det preger jo samfunnet vårt i veldig stor grad, spesielt også fordi at vi, i likhet med Sverige, ikke setter noen krav til integrering. Hva er nå egentlig det da? Så egentligen oavsett antal og så videre, så kan man ändå se att samhället påverkats ändå. Och ja, alltså jag kan, det är inte så länge sedan, löpen där var i fjor. Jag var skulle in till Oslo med min mor, handla lite, spise middag, ha en hygglig jentedag. Alltså vi kunde inte finna en enda restaurang eller kafé i centrum hvor det var andra norrmän. Vi var de eneste norske som var ute och drack kaffe på kafé och spiste på thai-restaurang. Det var bare invandrere, så jeg må jo si, altså, når du beveger deg rundt i ditt eget land og din egen by, og du ikke kjenner deg igjen på noen som helst måte, så er det jo klart at det påvirker samfunnet i stor grad. Folk, selvfølgelig gjør det det. Mm. Etablerad media i Sverige har ju ofta fått kritik för att tysta och dölja saker kopplat till massinvandringen. Hur ser det ut i Norge skulle du säga? Exakt det samma. De gör akkurat det samma. Det är ju blivit en sån, det är ju nästan en meme att du kan i det mainstream media lager en artikel om ett eller annat våld som har skett, hvis de inte har uppgett etnicitet, så vet du 99,9% säkert att det är en invandrare. Så vi gör det på akkurat samma måte som dere. Mm. Och en sak som också har slagit mig är att i Sverige har vi ju en rad alternativmedia som ändå lyfter upp lite andra perspektiv än just mainstreammedia gör. Men i Norge är det betydligt färre. Vad beror det på? Det är ett gott spörsmål. Nu har det ju kommit någon till. Alltså, jag jobbar ju i dokumentmedia. Vi har ju hållit på i 20 år. Och det är ju en kristen konservativ avis. Eller mediehus. Vi har ju också ett forlag, vi gir jo ut bøker og sånn. Men det er vanskelig å få innpass i håper jeg, medieorganisasjoner. Nå er det riktig nok, vi er jo medlem av redaktørforeningen, vi er medlem i presseorganisasjoner fra tidligere av, men de som kommer til nå etterpå, så vi har, jeg kan tenke to-tre andre nettsteder som opererer som aviser, nettaviser, som vi vil kalle alternativ media. Men det er jo, altså det, de får jo ikke noe medlemskap noe sted. De får ikke det de trenger for å drive sånn som en normal avis ville drevet. Og så tror jeg også det er fordi at vi er mye færre folk. Og nordmenn er veldig, veldig redd for hvordan de oppfattes, tror jeg. Jeg tror det er sånn, kanskje er det et skandinavisk kulturelt fenomen egentlig. Men det er liksom viktigere hva naboen tenker om hvordan huset ser ut på utsiden enn hvordan det faktisk egentlig er inne, typ. Og ja, jeg tror ikke det er plass, rett og slett, til så veldig mange alternative medier, og de som allerede eksisterer, de er såpass hata av venstre radikale som skriker høyt i samfunnet, så man tør ikke, tror jeg.
Men det verkar ju i alla fall som att man inte längre kan blunda för det som försiggår här i Sverige. Är det ingen som lyfter det här, att det ser ut som att Norge går i fotspåren? Jo da, det er det. Du har, som jeg sa, Fremskrittspartiet bruker jo en del tid på å snakke om Sverige, og det har blitt mer og mer akseptabelt å snakke om svenske tilstander også i mainstream media. Så politikerne våre har fått det litt mer jobb i nå med å, som du sier, sove i timen, eller altså, ignorere det faktum at Sverige har blitt et problem for Norge, for det er jo det som er saken. Sverige har blitt et problem for Norge med eksport, import av gjengkriminelle og hele den biten der. Men hva de gjør med det? Nei, de gjør jo ingenting med det. Altså, vi hadde jo muligheten vi også til å stenge grensa når Danmark stengte grensa mot Sverige. Og det ble jo løftet opp. Ja, bør vi stenge grensa? Hvordan skal vi håndtere? Vi har jo en veldig lang grense til Sverige. Det er jo ikke bare en bro, så det er ikke så lett for oss kanskje å gjøre det samme som Danmark. Men nei, det ville de ikke. Det var for dyrt. Det blir for dyrt for dem å ha alle disse grensevaktene. Da tenker jeg, ok, det er, jeg vet ikke hva jeg skal si. De later som, jeg tror ikke de egentlig legger så mye i det å beskytte Norge mot svensk kriminalitet. Ja, jeg gissar at det her ändå er en ganske stor fråga om man tenker på at det er jo val til Stortinget i Norge neste år. Har jeg rett, eller hva skulle du si? Hvilke er det som er de avgjørende frågorna for nordmennene? Så ja, det er selvfølgelig er det migrasjon. EU er en stor ting. Nå vil jo ikke nordmenn være med i EU. Hvis man går ut og spør folk, så er det fortsatt over 50% nei. Så i stedet for å ha en ny folkeavstemning mot det, så har partiene begynt å putte dette inn i partiprogrammene sine, sånn at de kan si at jo, men dere stemte på oss, så da betyr jo, vi har jo dette i programmet, så da vil vi ta dere inn som medlem i EU. Så det er en stor ting, og så er det jo selvfølgelig økonomi. Men det er jo klart at migrasjon, altså spørsmålet om migrasjon, spørsmålet om skal vi bli som Sverige, er viktig for folk flest. Men hvis du ser til hva politikerne snakker om, så er det ikke det de vektlegger når de skal få politikken sin ut der. Det sover nok fremdeles en del i timen der politisk. Du beskriver det jo som at Norge som sagt ligger lite efter Sverige. Hva tror du Sverige kan göra för att vända på utvecklingen som sker även i Norge? Alltså först och främst så kan ju svenska politiker ta en allvarsprat med norska politiker. Alltså det kunde ha varit ett bättre samarbete mellan norska och svenska politiker. Alltså vi får ju inte veta vad slags samarbete norska och svenska politiker har. Jeg tror det hadde vært en kjempefordel om svenske politikere gikk ut og sa at «Hei, hallo, Norge, se på oss, se på hva vi sliter med, se hvor vanskelig og stort problem dette har blitt. Spar dere den byrden, hør på oss når vi snakker av erfaring, ikke gjør det samme som det vi gjør». Men det virker ikke som om det er noe... Jeg har ikke sett at det har vært noe advarsler fra svenske politikere mot norske, eller... Ja. Jeg tror det ville vært en stor fordel å gjøre, og så er det kanskje også å anbefale oss å stenge grensa, da. Jeg vet ikke, ja. Jeg tror det hadde vært et godt start å høre fra svenskene selv og svensk ledelse at det dere holder på med er ikke bra, dere kommer til å få kjempeproblemer å rydde opp i senere. Stopp nå mens dere kan. Men som sagt, det virker ikke som det... Ja, om vi spekulerar lite, tror du att Sverige kan reparera den här kollapsade Sverigebilden? Jag tror inte det finns någon måte att reparera det bilde vi har av Sverige på en måte som ville være akseptabelt i våre sosialdemokratiske samfunn. For dere har en kjempejobb å gjøre med å få orden på samfunnet deres.
det er ikke bare å innføre noen nye lover og så bare tenke at okay, alt ordner seg, liksom, vi kommer, alle integreres til slutt og vi kommer til å ha en et kjempefint, så det er ikke sånn det funker. Skal dere få orden på deres land, så må dere begynne å deportere masse folk som ikke skulle vært her i utgangspunktet. Og vi må gjøre det samme, men det er jo ikke akseptabelt i et sosialdemokrati å si det høyt engang, så hvordan man skal få fiksa det, det vet jeg ikke. Og så er det jo også noe med det norske inntrykket av Sverige, altså dere, Sverige som land, svikta oss under andre verdenskrig, som du sa. Nå gjør dere det igjen. Og jeg vet ikke hvordan skal man få reparert et søskenforhold som er altså så anstrengt egentlig, når det bare fortsetter å komme kriminelle over grensa. Det gjøres ikke noen ting med den utviklingen, eller kanskje gjør det nå da, men fra tidligere har det i hvert fall ikke vært noe, sett ut som det har vært noen vilje fra svenske ledere å fikse det problemet som har vært med migrasjon, og det har vi ikke i Norge heller, så i all den tid svenske og norske politikere ikke gjør det som trengs, så tror jeg ikke det bildet av Sverige blir noe bedre. Och om vi ser då på kampanjen nu inför valet i Stortinget och sånt, finns det någonting som ger dig som inger hopp till att Norge lyckas vända på det här? Nej. Tidigare än vad Sverige har lyckats? Nej. Absolut inte. Jag hoppas jag tar fel. Jag hoppas att ju närmare vi kommer valet att det kan vara något, men igen, jag stoler inte på politikerna. De er fulle av tomme ord. Det er lovnader som aldri innfris. I hvert fall er det er min erfaring med de politikerne vi har på Stortinget i dag. Så nei, jeg ser ikke at det er noen som kan komme inn og redde dagen sånn uten videre. Jeg tror det eneste som kan være et håp om å snu noen ting som helst, er det amerikanske valget, hvordan det avgjøres, hvordan det vil påvirke EU, og hvordan det vil forplante seg videre til våre land. Det tror jeg er det eneste vi egentlig kan håpe på å gjøre en endring. Og det er jo absurd å sitte og diskutere et helt annet lands valg, hvordan det skal påvirke våre land, fordi våre politikere ikke gjør det de egentlig er satt til, og det er å tjene folket. Men om vi återgår bara till just Sverigebilden, och du nämner att man ändå nu pratar mer om det svenska tillståndet från att tidigare inte liksom velat erkänna det riktigt. Mm. Men nu pratar man alltså om det, men finns det någonstans, är det etablerat någonstans i massmedia vad som orsakat det här svenska tillståndet? Trångboddhet? Ja. Det har ingenting med kultur å gjøre, det har ingenting med etnisitet å gjøre. Kanskje kan det noen ganger ha med integrering å gjøre, men da handler det i så fall om at de har fått for lite penger og de bor for trangt. Interessant. Det er det de sier. Det er trangboddhet. Nå har det blitt brukt så mye at de har, hva har de lest det her? De har begynt å snakke om andre problemer. Jeg husker ikke konkret hva det var, men det er primært trangboddhet og dårlig økonomi. Det er det de skylder det på, og så lar de det bare gå. Vi må gi dem mer penger. Det er det jeg svarer på alt hele tiden. Veldig interessant å få høre hur Norges Sverigebild ser ut idag. Takk snälla Rebecca Misregen för att du kom hit och delade med dig av den. Och takk för att ni tittar på Riks.